Tenkte meg det skulle være Rugde. Endelig en ordentlig skuddsjanse. Flink gutt, Teddy. Flink gutt. Teddy. Teddy, se her. Se her. Takk. Flink gutt. Fikk en Rugde for Teddy. Det var dritbra situasjon og dritbra skudd. Se her. Se her. Teddy, se her. Se her. Ja, flink gutte. Flink gutte. Flink gutt. Jeg tror jeg fikk den på andre. Her. Jeg synes jeg så at det var så jævlig, at det var treff på andre skudd, men det var akkurat i den forsvant bak en kant. Nå er det jo vanskelig å se om den ligger her oppe eller der nede heller også. Der, jeg tror kanskje den ligger nede hvis jeg traff den. Teddy har vært der nede, så det er jo... Den satt under der, så jeg må ha skutt den over
Heretse. Men hvor faen kan det ligge? Her. Se de her. Jeg ble treff på røyen, vet du. Ha, så flink ut til de. Takk. Så flink røy i stand for deg. Ja. Da ble det røy. Nå har jo ribban her. Flink ut, Teddy. Det var en helt rå situasjon, altså, Teddy. Der står du, og jeg ser at du er sikker over kanten her. Jeg går frem, og det skjer ingenting. Og så sitter den røyen under en sånn halv gran. En sånn bitte liten gran som har stoppet og gro på toppen. Og jeg har gått her flere ganger og tenkt at der burde jo sitte en tiur eller en røy. Og det gjorde de i dag. Du er helt rå, Teddy. Dette her var så sykt morsomt. Stor røy. Ja, skal vi gå videre? Ja, kom igjen. Ja. Det pleier Teddy å gjøre når jeg står for lenge. Så da får vi gå videre. Ja, kom igjen. Her er det alltid fugl. Jeg har aldri skutt noe her, fordi det var der den satt. Jo, jeg skulle til å si jeg har aldri skutt noe her, for det er hver eneste gang jeg har kommet hit, så sitter de enten i det tetteste her, eller så får jeg ikke skuddsjanse. Nå nærmer vi oss et spennende tiurområde. Vi har I dag har jeg sett 3-4 tiurer. Men bortsett fra det så jeg sesongens første tiur, altså forrige helg. Jeg har ikke hatt skuddsjanse på en eneste tiur i år. Jeg har hatt mye røy da, men ingen tiur. Så med en gang snøen la seg nå, så har jeg begynt å se tiur. Og det er veldig spennende, lover veldig bra. Jeg hadde 2 på Skuddal i dag, men alt for tett. Altså Skuddal, altså de letter inn på det, ja, si 30 meter nå. Men har ikke sjans, alt for tett. Jeg hadde jo håpet at vi skulle gå med Theo, valpen. Men han har strukket noe i ryggen etter han sånn, så han går på smertestillende nå. Så da blir det meg og Teddy. Vi har gått på en vegg i november, altså. Vi har bommet og bommet og bommet. Gått lenge uten fugl. I dag bommet vi først på Norrøne. Så var det flott stand av Teddy. Jeg trodde jeg filmet, men jeg tror ikke jeg fikk det på film. Jeg må sjekke når jeg kommer hjem. Så fikk vi denne røyen, og det var utrolig morsomt.
Og det fortjente jeg, og det fortjente Teddy. Fikk den på andre skuddet. Jeg så at jeg traff. Jeg bare turte ikke å feire for tidlig. For jeg så jo ikke hvor den gikk i bakken. Da fortsetter vi. Nå skal vi snart ha lunsj, og så gå tilbake. Det er jo så korte dager nå. Men vi koser oss. Det er jo helt fantastisk å være ute. Jeg satt en årene. Flink gutt, Teddy! Flink gutt! Hvis jeg ikke ser den i vannet, så har den kommet til enda. Jeg visste jo at vannet var her 30 meter foran Teddy. Så da prøvde jeg å pushe litt ned, fordi om det var noe her, så kom det til å måtte ta til vingene. Så visste jeg også at det er mer åpent her nede enn der hvor Teddy sto. Jeg trodde det skulle være en tiur, for det er veldig sånn typisk et sted vi pleier å ha tiur. Men det satt en høne her. Det var litt tett, jeg fikk ikke helt godt sikte på den, synes jeg. Teddy støkket ut en orane som kom flyvende langs en myr, og så plutselig så tar den en skarp sving til høyre rett mot meg. Jeg rekker bare å skru på shotcammet, og jeg mener at det ble bom på begge skuddene. Første skuddet så ser det ut som at den akkurat ser meg, og da drar til venstre i det jeg drar haglen litt opp for å sikte over den. Eller foran, eller hva man skal si. Og på andre skuddet så skjøt jeg rett og slett foran. Fin orane, så det var litt surt. Vi har sett 2 røy, 1 høne, og så har jeg støkket en tiur ut fra et tre bak meg. Men da var det så tett at den så jeg omtrent ikke. Nå har det begynt å bli litt tåkete. Ellers ganske vindstille.
varmt. Teddy løper bra. Vi snart halvveis. Så det kan fortsatt skje mye. Jeg går ut på myren. Hjelpe? Ja. Så kult! Dæven. Han helt rå. I dag har han vært helt terningkast 10. Ja, han er flink i dag. Ja, i dag har han vært flink. Der sitter en mår. Man finner mye rart som folk etterlater seg. Det her er vel noen som har satt den i snøen en vinter, og så har den brukket. Den sto i hvert fall rett opp sånn, så for at Teddy ikke skal gå på den i fremtiden, så tar jeg den med og kaster den. Det er noe dritt, altså. Jeg så en tiur, men det var mer enn en fugl. Fy faen. Teddy, her. Her støkket jeg ut en kjempetiur. Jeg skimtet den bak treet her, så sto jeg klar til å skyte i åpningen. Jeg sto for så vidt 15 meter bak. Sto klar, hadde perfekt vinkel. Bare jævlig uflaks at den valgte å gå til venstre der, for da havnet den bak den treklingen, og da skjøt jeg ikke. Jeg gikk akkurat og tenkte for meg selv at nå er det lenge siden jeg har sett tiur i den skranningen her. Det var for så vidt akkurat her jeg skjøt etter den røyen som jeg bommet på. Jeg har det på en av de tidligere filmene fra i år. Den røyen dro ned sånn. Jeg tror tiuren dro sånn. Og det er sånn vi skal gå, så det blir spennende å se. Jeg skal se hvor langt det er til der vi snur. Hvis tiuren ikke hadde dratt lenger enn 350 meter, så har vi den opp igjen. Flink ut, Teddy, det var der den satt. Flink ut. Hvis den ikke hadde dratt lenger enn 350 meter, så finner vi den igjen. Terrenggrensen går der borte, så nå går jeg en runde sånn, og tilbake. Ja, det var der oppe hvor Teddy er nå, der, fy faen. Ja, så flink, kom da.
Teddy og jeg gikk på hver vår side av ryggen, men Teddy hadde ikke rukket å komme frem, for han tok en ekstra runde, så det endte med opp med at jeg støkket den, og at han ikke hadde stand på den. Kunne jo selvfølgelig ha gått annerledes om han hadde hatt stand først, men det kan man jo ikke bestemme. Vi går videre. Kom igjen da, Teddy. Her. Her ser jeg tieren fortsatt mellom trærne. Helvete. Det kan ha vært den samme som jeg hadde på i sted. Å, den var svær, altså. Man ser en... Ja, rett bak Teddy der nå, så sto jeg her, og så lette den. Når man ser hele tiuren, så ser man hvor svære de er. Der gjorde det en røy.